startet som markedssjef her i 2008 med 3 hotell. Og etter hvert så ble det endringer som gjorde at i 2010 så tok jeg over som administrerende for alle 3 hotellene. Så solgte vi Sagafjord i 2011 og satt igjen med Hotell Ivar Aasen og her på Hareid. Og det har jeg da drevet videre frem til nå. Og nå har vi vært enige om å dele disse 2 hotellene, og jeg skal ta over Hareid hotell alene. Og det er gjort, for jeg tror på her på Hareid markedet, høy aktivitet i markedet, altså hatt fullboka rom fra mandag til torsdag, og bedriftene har høy aktivitet, så gjør at de trenger overnatting. Og det ser ut til, og det vil være en god stund fremover. Og det vil gi oss handlingsrom til å bygge enda sterkere det som vi også skal drive med, kurs og konferanse. Så vi kan ha litt flere bein å stå på. Og så skal ikke det hete Hareid hotell lenger? Nei, så har vi valgt å endre navnet. Det er et nytt år, nye muligheter. Så valget var lett å bestemme seg for at vi endrer navn. Og det nye navnet det er Melson hotell. Det er fordi at jeg er født og oppvokst oppe i Melsonlia, og vi har Melson rett bak her. Og alle på Hareid og i omegn har et forhold til Melson. Og det er positivt å velge et navn fra et fjell på et hotell. Når du snakker om markedet, så tenker du på 3 ting. Kan du nevne dette her med kurskonferanse og så videre? Ja, det er kurskonferanse, er en av hovedsatsingene, og selvfølgelig overnatting er jo det aller viktigste. Og så har vi restauranten her som jeg nå sitter, og vi har åpnet her 4 dager i vika, og vil også servere middag til innbyggerne i Hareid, de som ønsker å komme og kjøpe sin middag. Så det er de 3 tingene vi nå satser på. I tillegg til at jeg har lyst til at Melson hotell skal være et samlingspunkt for innbyggerne i Hareid. Folk skal stikke innom og ta sin kaffe og steke seg av vafler og samles her. Takk skal du ha.